Sonic, det er fint at du vil gjøre en forskjell. Greit om jeg kjører! Men du er uansvarlig. Ta det med ro! Ingen kommer til å bli skadet! Later du som at du er Batman? Blue Justice, sukt og varemerker. Du er jo bare et barn. Tro meg, det kommer et øyeblikk der vi trenger evnene dine. Men du velger ikke det øyeblikket. Øyeblikket velger deg. Hvor fikk jeg gåsehud? Nei, vent litt, har du tatt det fra Oprah? Han er tilbake! Pappa har fått seg ny bart. I mitt fravær har jeg funnet kilden til den høyeste kraft. Det høres mektig ut. Jeg har stått på lista i alle år. Fra Paramount Pictures. Håper jeg ikke er for sent. Unnskyld meg, hvem er du? Navnet er Tails. Ok, dette er det vi skal gjøre. Første trinn, lett erting. Andre trinn, hakke peiling. Hold deg fast! Ikke bra det. I 2022. I dag kan vi melde om 100% sjans for eventyr. Tilbake til avsender. Innse det. Du kommer aldri til å få kraften min. Ser det ut som jeg trenger kraften din? Så uhøflig av meg. Sonic, hils på Knuckles. Sonic the Hedgehog 2 kommer på kino